Ja, alle kan gjøre litt. Fra rusomsorg til arbeid har vi akkurat hørt om. Men hva med all den problematikken som reiser seg når vi skal tenke på fra arbeid til rusomsorg? Hvordan unngå det? Rus kan komme i mange varianter. Og det jeg har hørt her i dag, så jo det tilfeller som veldig alvorlige. Det ikke de tilfellene jeg borti. Men det ikke sikkert at det så bra, selv om det skjuler seg bak og kommer i form av rus i fin champagne. Det noe man må være oppmerksom på. Mitt navn Trine Lise Fromreide, som dere har hørt. Jeg har jobbet som advokat i 25 år, og jeg jobber tett med arbeidsgivere på alle typer arbeidsmiljørettslige problemstillinger som oppstår. Rus en av de. Det som vanskelig med rusproblematikken i arbeidsforhold, det jo at det så skjult, det går så langt før man får vite noe, og veldig ofte så får man aldri vite noe i det hele tatt. Jeg tror, jeg har jo vært i løpet av disse årene, så har jeg vært med på dessverre si opp en god del mennesker, og jeg sikker på, og jeg har sett i etterkant, at en del av disse oppsigelsene har skyldes rusproblematikk. De har ikke klart å levere slik som de skulle gjøre i arbeidsforholdet. Så ser jeg også det at i arbeidsforholdet så det viktigere, og det jo ganske tragisk, det viktigere å gå ut av dette arbeidsforholdet med æren i behold uten å innrømme at man har et rusproblem, enn det å innrømme dette og kunne få hjelp av arbeidsgiver. Jeg skal si noen ord om hvordan arbeidsgivere kan hjelpe og bistå, dersom de får anledning. Og vi har masse regelverk som beskytter arbeidstakere. I rusproblematikk så det ikke alltid en beskyttelse, for det gjør at akkurat i de problemstillingene som jeg kommer borti, så kan man ikke trenge inn i. Man kan ikke tvinge frem en innrømmelse om rusproblemer, alkoholproblemer. Man må bare jobbe innenfor de rammene man har. Og man har arbeidsmiljøloven, da man pliktig til å man skal sikre et helsefremmende miljø, man skal ha helsefremmende tiltak, man skal ha et godt arbeidsmiljø, og det også regler derfor at man kan teste i visse tilfeller. Men det hjelper ikke når ikke man kan gå inn i dette. For man har også for eksempel personopplysningsloven, som regulerer masse av hvilken type opplysninger man kan få fatt i, og hvilke opplysninger man kan dele internt mellom, selv om en person vet noe i et arbeidsforhold, så ikke det sikkert man kan dele dette videre med riktige personer, for eksempel bedriftshelsetjenesten, uten tillatelse, så man kommer ikke lenger. Man har spesialregler i helsepersonelloven, det går jo mer på det med taushetsplikt, opplysningsplikt og det, og vi har særlovgivning som går inn på særskilte yrkesgrupper, hvordan de skal opptre i henhold til rusproblematikk. Kontrolltiltak ofte et tema som kommer hos arbeidsgivere. Hva kan vi gjøre for å kontrollere hvis vi først har avdekket dette? Hvordan kan vi kontrollere at de oppfører seg, hvis vi kan si det på den måten der, at de klarer å holde seg innenfor det som avtalt videre fremover? Kan vi teste disse arbeidstakerne det gjelder? Jeg skal kort gå inn på Akan-modellen. For de arbeidsgivere og de ledere som ikke vet om den, så den et viktig bidrag i næringslivet til å komme videre i den type problematikk. Den sier ikke bare noe om, altså den skal skape trygge og gode rammer på arbeidsplassen og bistå det arbeidsgivere med akkurat dette. De bistår de og forebyggende tiltak, det å følge opp hvis det først skjer noe,
Og det som viktig for dette opplegget, det denne forankringen et slikt opplegg må ha hos ledelse, tillitsvalgte, ansatte. Det om å gjøre for hele bedriften med på dette, slik at man kan følge det opp på en god måte, at ikke det blir bare ord på papiret. De har også gått inn på individuelle tilretteleggingstiltak, ikke selve tiltakene, men for eksempel de har et avtale, det ikke uvanlig at de inngår personlige avtaler med de det gjelder for oppfølging. Det som vi kan bistå med, og disse A kan bistå med, og som vi bistår med, det jo å tilrettelegge for rutiner, slik at de avdekker denne type forhold raskt, og hva som skjer når de oppdager det. Og selvfølgelig og ikke minst forebygging for at ikke de skal komme der. Igjen, det viktig å forankre slike rutiner, fordi har man ikke forankring, så blir det ikke, har de ingen verdi. Det ser vi rundt omkring, at disse dessverre de får ingen verdi, fordi at de følger ikke opp i praksis. Det slike rutiner bør inneholde, det dere kan se på som, det sitter sikkert ulike typer former for ledere rundt omkring i rommet her, det at de kan regulere det med hvordan man skal bruke alkohol eller andre rusmidler som man da ikke skal bruke i jobbsammenheng, det kan være julebord, sommerfester, hvordan man håndterer det hvis det får negative konsekvenser, tiltak for å fange opp ansatte, hvordan skal man fange opp det som har kommet i denne situasjonen. Som jeg har sagt, så det ganske relativt sjelden at de vil bidra selv på dette nivået. Det ikke sikkert de tenker at det et problem engang. Og hvordan man håndterer det når man har oppdaget det. Dette her har jeg bare rent hentet fra Helsedirektoratet sine sider. Det som viktig, det at de rutinene man lager, og det hvis dere ser på egne rutiner, hvis dere har noen, dere ser at de spesialtilpasset. For de skal være tilpasset der man jobber. Det kan være ulike typer avdelinger, ulike typer arbeidsoppgaver, og, som gjør at man må spesialtilpasse rutinene. Så spørsmålet, det med testing på jobb. Kan man teste en arbeidstaker som ved mistanke, eller ved at man har innrømmet det tidligere? Man kan faktisk det egen regulering for at man kan gjøre det, men kun i helt særskilte tilfeller. Det må følge av lov eller forskrift, og det gjør det i enkelte spesialtilfeller. Eller det må være en særlig risikoutsatt stilling. Og det ikke bare stillingen i seg selv, men det at det kan være risiko, du kan utsette deg selv for risiko, andre for risiko, og ikke minst samfunnsrisiko. Eller der det nødvendig for å verne liv og helse. Og det å relatere seg til alle rundt. Vi har typisk rederinæringen, offshore-næringen, flynæringen, piloter, typiske. Det som ikke lov, det å teste mange, altså for å ta massetesting, bare sjekke ut. Det noe her? Selv om det er anonymt, så kan man ikke gjøre det. Og det kan ikke være rutinetesting heller. Samtykke, det ikke nok å få samtykke, det tror mange. Det har vi sett flere eksempler på at man får. Men inngår man en type AKAN-avtale, så ses det på som mer kontrollforebyggende tiltak, og det går ikke under bestemmelsen i det hele tatt. Så den, av mange grunner, så kan den være viktig å få med seg. Test i fritid, det skal jeg snakke litt om. Forholdet mellom fritid og jobb etterpå.
Hva kan du gjøre når du oppdager dette, og hva bør man gjøre? Hvis du ser at for det første så kan du bare reagere hvis det går utover arbeidsforholdet. At dersom man ruset på jobb, eller dersom det på andre måter når man har vært ruset hjemme, går utover arbeidsinnsatsen du skal gjøre. Og det det alvorlige brudd, så kan man gå rett på oppsigelse, men det ikke sikkert det det riktige. Hvis du får i gang gode tiltak med arbeidstaker, så det viktig å prøve ut disse tiltakene før man gjør det. Men det kan være lettere sagt enn gjort. Det jo selvsagt mye lettere i Bergen kommune å sette i gang tiltak, eller Helse Bergen med alle sine ansatte, enn det vil være rørleggerbedrift X med 3 rørleggere og en med problemer. Så det ikke alltid det så lett i praksis. Men bruk tid på samtaler, dialog, få til brukeroppskrifter som Akan gir, og prøve å veilede gjennom prosessen. Det ikke uvanlig at du får tilbakefall, og det man må være klar over, det jo det at min opplevelse ute i næringslivet når jeg bistår i disse sakene, det jo ikke det at de kommer så ruset på jobb at ikke de klarer å områ seg, eller det ikke det som problemet. Problemstillingen ofte at de kommer for sent, de møter ikke opp når de skal, de kan være slørvete, de kan være noe som veldig mange andre kan være, uten å rusproblemer. Så rusproblemet skjuler seg ofte i helt andre former når det kommer til et arbeidsforhold, og det viktig å være klar over. Kultur på jobb, det viktig. Hva holdningene? Det jo ikke lett her i Norge eller i mange andre land. Vi forbinder jo alkohol, kos, julebord, sommerfester. Alt involverer alkohol. Og skal man da bare sette fot ned og si at man ikke skal ha alkohol på disse tilstelningene, hva med da alle disse som klarer å kose seg med for eksempel alkohol uten at det blir et problem? Det disse tingene man må tenke igjennom, man må forankre i organisasjonen, hvor langt skal man gå, og hvordan skal man gjøre det. Men sånn nulltoleranse, det veldig sjelden vi ser ute hos bedrifter, og jeg vet ikke, jeg har ikke noe kompetanse på rus som sådan, så jeg vet ikke helt hvor disse grensene skal gå. Jeg bare vet det at jeg ser at de bedrifter med god kultur på dette, og som har gode, man vet at det ikke akseptert hvis dette går ut over hvordan man opptrer på fester og så videre. De som stopper på antall enheter man får, de gjør det bedre enn de som reiser på firmaturer og serverer gratis alkohol fra flyturen. Man må også ta høyde for andre kulturer, religioner og det som har et annet forhold til alkohol. Forhold til fritid, man kan for eksempel testing, man kan ikke teste noen på fritiden, og det kun hvis dette alkoholinntak, jeg snakker mye om alkohol, for det ofte det vi kommer bort om, det annen type rus, men det blir enda mer skjult ofte i næringslivet, det veldig sjelden det kommer frem. Når det kommer frem, så det gått veldig, veldig langt ofte. Det det at det må påvirke jobben på en eller annen måte før arbeidsgiver kan gripe inn. Og derfor denne policyen så viktig, sånn at arbeidstaker vet når arbeidsgiver kan gripe inn, selv om for eksempel rusen har skjedd på fritiden. Gode råd, det det veldig mange egentlig av, men start tidlig, bygg kultur, vær tydelig i hva som akseptert, hva som ikke akseptert, og husk å involvere alle ansatte, AMU, tillitsvalgte i type kulturoppbygging og regelbygging. Takk for meg.